Først, hjertelig velkommen til dommerne våre, Trine, Egor, Merete og Tore. Og vi begynner med deg, Tore. Hva syns du om Raylis cha-cha-cha? Det har gått 8 år, og nå står du her. Tenk på det. Ta det inn. Jeg syns det er gøy å se at du ikke bare danser noe, men du leker deg med det. Og koser deg med det. Og det skinner veldig godt igjennom i dansen. For meg i hvert fall så treffer det meg veldig når danseren ikke bare gjør trinnene sine, men også leverer det lille ekstra. Så du jobber beinhardt på, så jeg tror du er et stort forbilde for mange. Du har hatt gode forbilder, det ser jeg. Takk skal du ha. Det var jo en kjempefin start på denne kvelden. Du leverer en cha-cha-cha som er teknisk veldig god. Du har veldig fin rytme i det du gjør, og som jeg sa til deg sist, du har funnet din plass i Skal vi danse. Du fortsetter der, og det beste rådet jeg kan gi deg videre i konkurransen er å fortsette å lytte på partneren din. Jeg fortsetter med positive tilbakemeldinger. Råbra. Jeg synes du har på en måte, nå begynner du virkelig å levere på en måte hele dansen tvers gjennom ansiktet. Også. Jeg synes du har så masse innlevelse. Jeg går på detaljer nå, for at jeg synes du har hofter, teknikken sitter der. Føttene dine, du har ofte posisjon mot hverandre, det er ikke så pent å se på. Og armene dine, litt for korte. Hvis du kan variere litt mer, så hadde det vært helt råbra. Ja, ikke sant? De er kjempelange. Jeg hørte hver dag. Nå går jeg skikkelig i detaljer, da. Merete? Nei, det hadde jeg tenkt å si. Nei, men altså, det er helt riktig. Akkurat med bena dine, noen ganger skal de roteres litt utover. Du skal strekke litt mer på foten din. Ja. Bortsett fra det, du har slått ut i full blomst. Det gnistret av deg. Det var kjempebra! Ja, kjempebra. En gnistrende start på denne dansekvelden. Og en stor applaus til Raylis og Alexander. Ja.